Når vi var unge var det jo greit, for da fikk du kjøpt lakrissigaretter og kunne gjøre det akkurat som at du var voksen og holde på med sigaretter. Men her er det en god idé de har presentert på Camel-pakkene. En sånn tyttesmokk-sigarett. Er det noen som kan si meg hvor henne får vi kjøpt noe sånt? Produktet er jo kort og godt genialt.